Jeg sitter her og leser at det ikke finnes noe søppel mer. Og tenk dere, om dere sto opp en morgen, og så var dette morgenavisen, overskriften der. For i verden i dag, og også i Norge, så er det gjengs oppfatning at vi har et kjempestort søppelproblem. Men vi i Norge, og vi i Norsk Gjenvinning, vi vet det at det egentlig ikke eksisterer søppel mer. Alt som eksisterer har en verdi, og vi vet det at det ikke søppel, det råvarer. Og vi i Norsk Gjenvinning, vi tror at de som skjønner dette først, de kommer til å få et konkurransefortrinn i fremtiden.